130. Du bladskriver, jeg kom til å tenke på heiegjeting og heiegjetere i natt. Og nå vil jeg sende en hilsen til en av de karene, han Henrik Rege i Håland, at jeg vil alt er vel her. Om kreftene minker, så stiger motet. Etter si fanebusten lærte meg til å tenke på en ny måte, har jeg fått opp det ene øyet heilt, og glytter så smått på det andre au. Fattige er jeg som alltid, og helselaus, men føler meg rik og god og vel til mote. Nå vil jeg ta føre meg jobbsbok og se om jeg ikke finner noe kodne der. Om det er sant, så fanebussen påstår at han forutsa telegrafen og radio. Her skal stå noe om at menneskesønnen skal lære seg til å temme lynet og bruke det til ærenskudd. Fare rundt med beskjed. Hør, her er det. Kan det være råd? Så må du leve vel, Henrik Rege. Veien var for lang for oss, og det er godt vi har Sandnes og Jæren til Talerøy og ærenskudd. Det kommer ihåg at han var gjeter far din òg, han Jon Sviland. Det skulle jeg òg ha vært, det var mitt liv. Men så sa jeg meg vekk med Amerika og litt av hvert. Hilsen fra en Ola. Var de 30 år? Cirka 30 år.